Da vil jeg på vegne av plan- og byggkomiteen for biblioteket, det nye biblioteket i Venstre, ønske alle hjertelig velkommen. Dette her er en stor dag for Venstre kommune. Vi skal legge ned en grunnstein på et nytt bibliotek. Om vi gjør det i enkle former, så er det vel noe som hører Venstre til å gjøre litt enkelt sånn, men jeg føler det er en veldig stor dag. Og da ønsker jeg ordfører å være ordfører, og rådmann og hans stab. Ligeledes er det mange fra entreprenør og konsulenter. Jeg har kanskje ikke sett noen fra arkitektene i dag, men mulig det gjør jeg her. Men alle er i hvert fall hjertelig velkommen. Det som vil skje her nå, det er at ordfører og varaordfører kanskje vil si noen ord, og så vil de legge ned den grunnsteinen, og så på slutten så vil biblioteksjef si noen ord, og så blir det litt kake og kaffe og brus i etterkant. Så nå gir jeg bare ordet til ordfører Tore Bransdal, vær så god. Gratulerer med dagen alle sammen. Jeg tenker det er en fantastisk stor dag å få lov til å stå der i dette hålet som jeg da har sett på så lenge. Nå skal det reise seg noe opp av dette som skal bli fantastisk for Vennesla. Jeg tror faktisk ikke at vi aner hele konsekvensen av det. Vi snakker mye om utvikling, vi snakker om samfunnsutvikling, vi snakker om kompetanse. Og vi snakker ikke minst om noe å være stolt av. Her kommer vi til å få et bygg som kommer til å tilfredsstille alt dette. Og i rikt monn. Og i tillegg så blir det et flott bygg. Et bygg som jeg er helt sikker på at mennesker rundt om på Sørlandet, kanskje fra andre deler av landet, kommer til å komme og se på. Og så kommer de til å si at du verden, Vendølandet ferdig til. Og i dag skal vi markere at vi da ferdig til et nytt bibliotek, Anne Kjersti. Det andre var midlertidig bosatt bort på brannstasjonen fra slutten av 60-tallet. Så det at en kan ikke si at beslutningene om dette biblioteket er tatt overilet. Og jeg er jo veldig, veldig stolt av at kommunen og politikerne gjennomførte en arkitektkonkurranse, fikk en vinner på det, gikk videre, fikk prosjektert og realisere bygget. Hvis en ser rundt i Norges land, så ser en haug med arkitektkonkurranse og flotte bygg. Hvor er de henne? De er ikke reist, de ligger i skuffa. Men dette bygget skal ikke ligge i skuffa. Det skal reises, og det skal reises på rekordtid. Så det er livet ut på året. Neste år så skal vi ha et nytt bygg. Symbolsk så skal vi legge ned en grunnstein. Så der ligger dokumentet da for ettertida. Så kan de se at ja, i 2010 så ble sånn besluttet i Vennesla. Og det var bra for hele kommunen, hele landsdelen. Og for ikke minst for oss alle som bor her. Og for virkelig å understreke viktigheten av dagen, så er varaordføreren også med i dag. For jeg synes det var utrolig riktig at vi var begge to. Så vær så god, Bø Titelsen, ordet ditt. Ja, for oss alle er dette en veldig stor dag. Det er begynnelsen på noe. Men for vi som har vært deltakere i beslutningsprosessen gjennom mange år, for det har faktisk vært en viktig stor politisk sak som har gått gjennom mange år, så er det kanskje ikke dagen i dag som er det aller, aller viktigste. Det er hva huset skal brukes til når det står ferdig. Og det er det aller viktigste, at hele Vennesla kommune får en følelse at dette er mitt bygg. At alle har en eierfølelse til dette bygget som her skal komme. Det er akkurat sånn som når vi har gått på skolen, så snakker vi om på min skole gjorde vi det og sånn, og på min skole. Og da håper jeg også at for alle venndeler vil si, på mitt kulturhus så har vi det sånn. I mitt bibliotek så gjør vi det sånn.
at alle får en eierfølelse til dette. Og hvis dere ser på det som er av bildene som står her, hele utformingen av dette bygget, og det de også, det arkitektfirmaet vant på, det var at et åpent bygg som inviterer folk inn. Det er altså ikke et bygg som skal ekskludere, det er et bygg som skal inkludere alle som bor i Vennesla.